Hva skal du? Vil du ikke heller sitte og se film med meg? Nei, jeg skal ut og jogge. Det er jo mye bedre for helsa det enn å ligge og spise potetgull og drikke brus. Ja, men jeg koser meg her, ja. Trivsel er jo viktig for helsa det også. Og sofaen er deilig å ligge i, og filmen jeg skal se er fin, og jeg liker potetgull og brus. Ja, det er mye bedre for helsa å spise sunt og bevege seg mye. Og så blir du godt humør av å trene. Bli med, da. Jeg jobber jo aldri. Nei, men nå har du sjansen til å prøve sammen med meg. Kom igjen! Greit, jeg skal prøve. Kom! Er du klar? Ja, det er sikkert greit det her. Kom igjen!